Ungdommens frihet og ansvar av Nora Amalie Sæthre, 17 år. Ungdom bruker over 4 timer på sosiale medier hver dag, viser en undersøkelse. Noen mener kanskje det er bortkastet tid, men jeg forstår godt hvorfor vi gjør det. Samfunnet er ukomplisert på sosiale medier. Der kan du bare logge deg av og på, og blokke alle du ikke liker. Til å velge å sitte 4 timer på sosiale medier. Frie til å drikke seg drita og pule rundt. Samfunnet er i stadig utvikling. Dette er mennesker med en annen kultur enn oss. Mennesker som har verdier og oppfatninger som vi kanskje er uenige i. Vi lever i samfunn fordi vi trenger hverandre. Mennesker trenger mennesker. Det kan være slitsomt å forholde seg til andre. Må vi orke å høre på hverandre og prøve å forstå hverandre? Og kanskje det er lettere å forstå hvis vi fokuserer på det vi har til felles, fremfor det som er ulikt. Lete etter det vi er enige i, stedet for det vi er uenige i.